det har vært en del innavl på Eidsvoll. Det er ikke til å legge skjul på. Og hvis du kommer, først kommer du til Fering, der er jo fire etternavn da. Det er Nordahl, Limbodahl, Bråshaug og etter kanskje. Og stopp på postkastativ så også, samme navn bortover hele reka. Og jeg spurte bestemor min, har du vært min navl på minne? Ja, men det har vært bedre da du fikk sykkel. Så. Vi har en til, ja, eller noe? Ja, en del på Manu. Ja, en del på Manu, ja. Nei, ta en god en. Ta en god en, ja. Men halvegars på him at vegen såg jeg at jeg rei deg ikke på gamle gampen. Nei du, det var en grevling, gitt, skakk og underbitt, som hvilebad i gamle stampen. Og tror du ikke på det jeg har sønget nå? Så ta en tur opp kjerkebakken og et en neva flein, så blir du rar og klein, men dæval puster deg i nakken. Så! Jævlig kort en, til! Ja, det gjør det. Da er en på radioen! Yes! Ok, det er greit. Folk har hardt hånd. Det er greit. Da blir det en tenk.
Hallo!